I denne oppgaven skal vi ta og løse ligningene med hensyn på x. Og i oppgave A så har vi 3x er lik 9, så vi må finne hvilket tall ganget med 3 blir 9. Og vi bruker da deleregelen som sier at vi kan dele begge sider av ligningen med samme tall. Det gjør vi for å få x'en for seg selv. Så vi kan da ta og dele begge sider av ligningen med 3. For da ser vi at vi kan ta og stryke bort de tre tallene her på venstresiden av ligningen. Og da står vi kun igjen med x er lik 9 delt på 3. Og 9 delt på 3 vet vi jo er 3, siden 3 ganger 3 er 9. Så x er da lik 3. Og så sjekker vi om det stemmer, og det gjør vi ved å putte inn 3-tallet her, og ser da at 3 ganger 3 er lik 9. Og da vet vi at vi har gjort riktig. Så har vi 2x er lik 4 minus 2x. Vi vil ha x'ene for seg selv på venstre side, så da vi bruker flytte-bytte-regelen. Så vi flytter minus 2x over på andre siden av ligningen, og da må vi skifte fortegn. Så vi får da 2x pluss 2x er lik 4. Og 2x pluss 2x er jo 4, så vi får da 4x er lik 4. Og da kan vi bruke deleregelen igjen. Og vi deler begge sider av ligningen på 4. Vi stryker 4'erne, og vi ser at vi står igjen da med x er lik 4 delt på 4, som er 1. Så ser vi om det stemmer. For 2 ganger 1 er 2, og 4 minus 2 ganger 1, og 2 ganger 1 er 2, så det blir 4 minus 2, og det er også 2. Og da ser vi at det stemmer. I oppgave C så har vi 5x pluss 3 er det samme som 11 pluss x. Og vi bruker flytte-bytte-regelen på først x'en og får den over på andre siden. Da skifter vi fortegn. Så vi får da 5x minus x pluss 3 er det samme som 11. Og vi ser at vi får her 4x. Og så bruker vi flytte-bytte-regelen på 3, så 3 hopper over og skifter fortegn, så vi får da 11 minus 3. Og 11 minus 3 er 8, så vi får 4x er lik 8. Og da kan vi bruke deleregelen en gang til, som sier at vi kan dele begge sider av ligningen på det samme, så vi får 4 delt på 4, og 4 delt på 4 er 1, så vi får da at x er lik 8 delt på 4, og 8 delt på 4 er 2. Så kan vi se om det stemmer ved å putte inn 2 inn igjen i ligningen. 5 ganger 2 er 10, og 10 pluss 3 er 13. Og 11 pluss 2 er også 13. Da ser vi at vi har gjort det riktig.